Bra, Truls. Bra økt. Du, skal du høre. Hva jeg fant på nettet. Veldig fin innspilling. Større talent enn det jeg hadde. Men det må du ta vare på. Klassiske talenter, hva? Arve Tellefsen. Tenk deg det, å få være med på noe sånt. Men Fylle rommet. Bæra grepp og fela, gutten.